Velkommen til mandag. Klokka 11.46, og vi ute og på tur som annonsert i går. Yay! Faktisk. Ja, kanskje. Jeg går bakom da, så jeg tør ikke å si så mye. Nei, her var også glatt. Småglatt. Ja, hvor vi er, det står på skjermen, og det står også varighet og intensitet, styrke og... Distanse. Ja, ja. Sånne ting. Kan jeg til å si at her er pina det kjølige på tett på... 10 minusgrader, og snøen ligger såpass tungt i busken her at det må gå og dukke lite grann. Vi har stått inne alt for lenge, trenger å komme oss i form, og ikke minst trenger å komme oss og hjelpes mer på glatt. Jeg fant ut at på de sporene her var det minst glatt. Ja, on that note så tror jeg jeg skal ta, og vi kan russe helt sakte. Her var is, når det var utåkerveien, hva det var. Vi skal ikke så himlende langt, som jeg sikkert også har stått på skjermen. Vi skal kun teste VR for form og noen ting. Ja. Og så? Og så skal vi hjem igjen. Yes, for at vi har et ganske så tatt pakket program i dag. Ja. Vi må skynde oss på denne turen her, som er å småjogge hele veien. Og så må vi småjogge tilbake. Og så må vi en tur til oppe. Ja, og det gjorde selvfølgelig ikke noe likere ut av at jeg glemte... Vi var nede og så til båten. Ja. Og så glemte jeg GoPro-kamera på båten. Ja, så vi måtte ned etter det. Så kom vi til utåkerveien. Ja. Så glemte brodjan. Ja. Så vi ga det ikke for hjemme tre. Nei. Ikke hvis vi skulle ut i dag. Det er en sånn dag. Ja, absolutt en sånn dag. Men mens vi har en sånn herre en dag, så legger vi inn et kutt, og så ser vi hvor langt vi kommer oss til for neste kutt. Jeg regner med at vi må ha en andre liten vannpause ganske så straks. Stikker jeg skott med vatten på tur. Spesielt nå at det er såpass kaldt som det er. Og on that note, så er det to ting jeg skal med der. Jeg har testet de her snorvåttene. Så det er ikke værre de er varme. Men, det er noe så praktisk at du kan også snurpe den inn. Så gjør at du har den på neven. At han... Sånn skal våtta være. Men, det var ikke det jeg skulle vise frem heller. Det skulle vise frem. Har den nedi her en eller annen plass? Nei, det har jeg ikke. Jeg tror jeg har den der. Nordrønne har 145 lommer. Du trenger bare å velge den riktige. Og så finner du frem til det du skal ha. Ja, der er den. Jeg har feature av det her. Jeg har enda ikke fått brukt den. Men jeg har en sånn her kar. En sånn her kar er bare en vindmåler, og en temperaturmåler, og et hygrometer, og en hel masse greier. Som jeg selvfølgelig antageligvis skulle lært meg til å slå på, for det var etter å rønne med den. Men husk på det. Grunnen til at jeg tar den opp nå er ikke for at det er vind i det hele tatt. Men den sa at det var 2 plussgrader på denne analoge som jeg har i sekken. Så jeg skulle se hva denne sier, og ifølge denne så har vi 12,1. For den er selvfølgelig i lomme. Ok, note to self. Hvis vi skal ha en sånn her, ikke ha den i lomme. Men jeg synes 2 plussgrader var ødelig til grann for mye. Jeg skal stå her i stund, og så skal jeg stå her som en annen halvtulling. Og bare holde den her sånn her. Og så legger jeg på en tekst nå, så viser resultatet. Så slapp dere å sette og se på at jeg står som en halvtulling. Og så kakker vi på, og vi kommer oss litt videre bort i veien her. Klokka er blitt 12.34, og vi er kommet opp for den benken som bestandig refererte, og bestandig glemmer å filme når vi skal gå forbi den. Nå slår vi klare å huske når vi kommer oss ned herifra. Men i bakgrunnen så ser vi Vestfjorden, og det er litt tungvind for meg å se hva vi ser. Jeg tror det er Storhågen. Jeg tror det er Storhågen. Og Knutsvikting. Og Lofoten. Men i hvert fall, Anne driver på å styre med noe nedi her på høy i en sekk. Og det du styrer med der er... Lunch. For hun har nemlig reklamert for at i minusgrader, så vi fortsatt driver på å kalibrere, så vi kommer tilbake til temperaturen. Men i hvert fall, i minusgrader og snøvær, så skal vi ha en luksus på tur. Så ja. Det skal ta gjør, men så omokla med det, er å finne en plass å proppe opp kameraet, og så skal vi se om at vi får frame oss selv opp. Yes, det ser ut som vi fikk stablet kameraet. Ja, sånn høver det. Nå er det bare å satse. Jeg skulle gjøre sånn for å ta... Jeg er så vant med staven der, så bare lener meg litt sånn nok så langt på den. Det kunne jo bli artig. Jeg vet det. Vent litt. Jeg skal se om vi finnes da.
Nei, det er en klassisk, typisk vandrestav. Det er vandrestav. Nei, jeg tror det står her. Yes, hva er det du har med? Hva er det som er så steket og spennende? Fort for vind blåsende kamera, for at... Til å begynne med så har jeg en gammel kjenning. Åh, steket, ta! Vi skal ta knasket. Nei, jeg skal ta... Nei, du, ja, du kan ta det her, bæverbetten. Du... Bæverbetten! Men, vi har snakket med Spar Hammerøy. Mm. De skal bestille inn flere sånne her vikingsnacks. Snaskis, jeg ikke svarte det helt for noe. Nick Noise, snaskis. Tror jeg det står på pakken. Ja, men her gikk ut i fjor en gang. Men det er så god at det er krutig god. Ja, ja. Men her skal ikke noen forskjell på det heller. De er veldig sprø. Det kanskje blir hakket hardere. Nei. De er veldig godt balansert krydder. De er sprø. Veldig kaloriholdige, men en utmerket tursnack. Fantastisk tursnack, det her. Mye tror alt man trenger når man er på tur. Ja. Smaksmessig sett så er det også god. 10 av 10. Husker ikke hva det var de originale sett fikk? Jeg vet ikke, men de er noe av den likeste tursnaken som sprøsnak. Men, litt for sprø til å ha som innesnak. Ja, spesielt hvis du skal se noe på TV, jeg etter her senere. Hvis du skal se noe på TV etter her, for du hører ingenting. Jeg må ha TV-en på 100 nett. Hvordan får du på den lokket her? Du trakter på. Andre veien. Andre veien? Ja, det må du jo se. Se, jeg har jo trakt, så jeg begynte å kjenne at plastikken begynner å gjette det. Da, hva så? Men jeg har mer. I en matboks fra Tine, som vi fikk på Spar, for at vi kjøpte mer enn 3 Tine-produkter. Ja, ja. Faktisk kjøpte mange Tine-produkter, at vi fikk 2. Det skulle egentlig ikke være noe å by på noen problemer på våre sted. For det at vi kjøper noen hengsides med Tine-produkter. Ja. Trekk det litt grønn under, skal vi ta et bilde her, før jeg glemmer det av. Hvis jeg ikke gjør det nå, så blir det også glemt. For da er bildet jeg skal insert her i sted, så det gjør det sånn. Så må jeg ta etter den profilen også, for det, at det er det det blir sånn det er. I hvert fall, nå, jeg var spent i sted også, men nå er jeg ikke fullt så spent. Jeg ser jo hva det er for noe. Det er et par dager gamle vaffel med ørlite grønne bremykt. Ikke brelatt, men bremykt. Den er i gul boks. Og sukker. Jeg tror ikke jeg var det sånn. Nei. Jo, det tror jeg. Den i rød boksen, bare med margarin, så ikke smaker noe opp. Skjøl, det jeg kan ta her er å tre på neven i her, så kan jeg stå og holde i, så kan du ta... Åh, du har allerede en bot på det. Ja. Jeg skal hogge vaffelen. Hvor er nærmeste spjort? Det er naskis. Svartens også. Ja. Hvor mange er det til hver? 3. Vaffel. Ja. Ja. Det er 6 sånne her. Nøp. Det som er fascinerende oppover her, oppover denne banken jeg aldri filmet, er utsikten, rett og slett. Nå for å få lys og alt mulig, så egentlig så spiller det ingen rolle. Dere får en bedre utsikt enn vi får. Vi ser et GoPro-kamera, og alt andre utstyrdritten som heter. Og ja, vi ser skuddyktua. Ja. Og Stegenfjellet. Ser vi den min, så ser vi salen. Den ligger og lokker. Kanskje i sommer. Jeg foreslo at vi skulle ta oss en vintertur opp dit, men nå hadde vi ikke lyst. Kanskje neste år. Det er noe helt utrolig, helt eget å gå. I en sny som er helt ubesudd, det er ikke det eneste sporet eller noen ting. Det er helt i etnet naturen å være i intune. Det er en spesiell opplevelse, det da. Men det er en del forholdsregler du må ta. For det første er formen, og ikke minst litt av utstyret også. Så dere som liker å ha sånn ultralight, vær så god å gå vintertur oppi her. Nei, altså. Men over til noe helt annet. Ja. Kjøleskap-tempererte vafler med smør og sukker er utmerket tursnakk. Ja, du sier kjøleskap-temperert. Ta og se på... Ok, 5 litt under frysetemperatur. Ja, vi må ta den opp for at den sa 2 plussgrader borte. Jeg synes ikke det kjentes ut som plussgrader. Nei, når jeg pellet ut av sekken så sa den 5 pluss. Jep. Ok, det var bare skjermen som slått. Herman, jeg går på kameraet der for fatt når det er kalt sånn, ok. Men i hvert fall så har vi også med oss vindmåleren. Mm-hmm. Og den sier at det føles som -2. Mm. Mens lufttemperaturen er -5. Jeg tror vi kan trygt si at vi skal ha kjøpt den litt dyrere. Ja, men han... Det har vært i all hovedsak ikke målt for temperaturen. Det var vel for vindhastigheten. Nettopp. Og så kan jeg regne det ut selv, for det var kanskje svart det var 1,5 sekundmeter. Nå. Mm. Noe som, stemmer i kastene her, det er vindstilet. Skulle hatt brunost. Ja. Eller noe gatt det. Brunost? Det var tre sånne her, dere var.
Nei, det er 6 sånne på her. Ja, sier du det? Hva du sa? Det jeg hørte, vet du, sa 3. 3 vafler? Ja, men det er en som sa de til meg, og så lå det en høy til der til deg, og så begynte hun å ta fra samme holde som meg. Ta, jeg gjorde det vel ikke. Jeg kan... Hvor jeg står skrevet, kan du si sånn, eller du må opplyse noe sånt. Nå har jeg et øy der, så blir jeg mindre til det. Nei. Ok. Hæ? Nei. Jeg vil ha på klarhet noe mer enn 4 sånne better uansett. Nei, som jeg er trasen. Hva for lyre? I hvert fall, vi skal ta og ete videre, og så tar vi og kakker på den igjen. Når vi kommer oss ned til banken. Gjør det. Vi har... Vikingsnacks. Men la meg poengtere noe her. Den mytiske banken. Ja, den er ikke så mytisk nå lenger, nei. Du ser alle at han eksisterer. Den totale feilen jeg gjorde med det her, var at jeg glemte å ta med båtene for å skulle gjøre det her. Men, vi har gått, jeg vet ikke, 10 meter eller noe i den retningen. Ja, nå er det på tide med litt grann 90. Neida, vi gjorde dette for at jeg skulle bare vise deg banken. Gå opp der hvis at du har løst på en fantastisk fin utsikt. Spesielt for at du ser Stegenfjellene så fint her i sjøen. Du kan jo også slå deg ned her hvis du bare har løst å sette deg litt grann. Det er koselig. Ja, mange fjer, ja. Jeg tror vi skal knaskes litt snaskis. Jeg kan ikke hva det var vi kom frem til at det var. Knaskis! Ja, du har ikke gjort det siden i fjor. Nei. Altså, hva kan vi få av den nedre andre plass bort her? Klokka er bidd, det er klokka er bidd. Vi er kommet oss til hydreringshågen, og vi har fått fram vatten her, og Anne kan jeg drekke så ivrig mens jeg venter, for at noen må vente. Ja, nå har jeg drukket så ivrig. Da kan jeg drekke. På hydreringshågen, vanntoppen, drekkehaugen. Vannhagda. Hvis du ikke har følt meg en gang nok på den bloggen her, så er det en grunn til det. Yep. Det er en grunn til at du ikke har følt meg lenge nok, det er en grunn til at du ikke vet om det, det er sikkert uvest, men... Det siste, mer eller mindre. Ja. Det vi skal gjøre nå er å skynde oss og frese oss tilbake til bilen, for det at vi har nemlig en tur til oppe, så vi er nødt til å få gjort. Ja. For det at ting skjer. Ja. Men jeg lurer på om vi legger ned kutt, og så kakker vi på den igjen når vi kommer oss bortover til bilen. Ja, vi gjør så. Yes, vi gjør så. Klokka er blitt 13.48. Og vi er kommet oss til aller siste innspurten her. Jeg ser både bommen og bilen og alt mulig sånt. Skal det ses at jeg har gjort en sjeldenhet av historien når det gjelder bilen. Men jeg tar den ikke ned i bilen. I hvert fall er turen så langt har vært kjempefin. Vi gikk ikke så langt. Som sagt, dette var mest bare for å teste vervind, føreform, motivasjon, utstyr, etc. etc. Vi har trugen liggende i bilen, men jeg vet ikke om jeg har sagt det. Nei, i hvert fall. Vi ga det ikke på føtten, for her er rett og slett nok snø. Det er derimot er noe. Det er is under den snøen. Som gjør at det var et lite helsik å gå. Derfor går Anne bakom meg nå, for i sporet så var det like som kom ut på kanten, så ble det veldig glatt. Hva er det jeg har gjort for noe med bilen? Ja, men snu. Vi illustrerer. Vi ser bilen der. Vi ser fronten på bilen, og vi ser revingen på bilen. Og så ser vi... Der. Hjelp oss med det kameraet. Jeg har kjørt inn. Vanligvis bruker jeg ryggen. Men ikke nå. Jeg ga det ikke. For det var ikke brøt inn her. Vi var litt redd for om at det var for mye snø her til Volvoen. For Volvoen tåler absolutt ingen verdens ting før den kjører seg fast. Eller bare bestående som spinn. I hvert fall, det vi skal gjøre nå er å skynde oss hjem. Og så skal vi ta og få oss klær og sånt. Og så kakker vi på den igjen når vi har kommet oss trygt ut av turklærene. Klokka er blitt 14.51, og vi er kommet oss ut av turklæden og veldig klar for neste prosjekt. Neste prosjekt er å komme oss en tur til Oppøy og på Iris. Anne står her og river opp eske. Vi har ikke så mye, men vi visste at vi ikke kom til å rekke Iris til de kom hit. Og det gjorde vi ikke. Vi var akkurat svinget inn på innkjørselen når at Iris var nede og hentet. Ja, vi kunne gå med dunka før vi for, men vi var litt redd for at det ble overskyet, og da dermed enda mer mørkt. Også med det samme sier at vanligvis bruker vi ikke GoPro-kamera inne, og spesielt ikke når det er så mørkt som det er nå. Men dette er en liten test som dere må ta del i, for jeg må nemlig laste dette opp på YouTube, for å rendre det gjennom alt av systemet først på Mac-en, render inn,
redigere det, render det ut, og så skal det lastes opp, og så driver YouTube og renderer noe for seg. Og når de gjør det, så har vi oppdaget, i hvert fall etter rendering her, og før jeg lastet opp til YouTube, at det blir veldig, veldig grøtått og gromsått og kornått. Så vi lurer på om at, for det er kun på GoPro vi har det problemet når det er mørkt, og det er kun inne ute, så har det gått veldig godt. Kan da være på grunn i tur at vi har andre fokuspunkter, for at det er sånn multifokus-ting på det kameraet her. Så det er veldig godt når det er det. I hvert fall, jeg skal ta hjelp av Anne over til Pesk her, og så skal vi få det i bilen, og så skal vi skynde oss og komme oss til oppe. Klokka er blitt 15.10, og vi har kommet oss i bilen igjen. Ja, ja, ja. Det er ingen kvile i dag. Nei, det er ikke det. Og jeg rygget ikke engang inn på gårdsplassen, noe som jeg vanligvis bruker å gjøre. Du gjorde ikke det, det var bare å kjøre rett inn, vrenge inn bilen. Ja, ja, ja. Hive den framfor døra. Og så da rygget ut på en veldig lite oversiktlig og utrygg måte. Utrygg måte. Ja. I hvert fall, fin tur. Ja, veldig fin tur. Ja, det kan vi se. Jeg fant ut at den justrekka hua mi var god og varm. Ja. Det er greit med dobbelt hua. Det er akkurat jeg har to hua på i stedet for deg. Altid sin fordel. Ja, ja. Og slik til farger. Ja, jeg synes også det var gøy. Rustrød eller noe sånt. Jeg tror den heter oransje. Rustoransje. Ja, jeg vil også kalle den for rustrød. Ja. Men det er mulig, det er bare fem. Det vet jeg ikke. Oransje er jo bare rødt og gult, så er blant annet. Ja, det er den også. Ja, det synes jeg var heller meningen. Det kan være akkurat samme. Jeg har fått et paper cut. Jeg synes det stakk i fingeren. yes. Det er sånn det bruker å være, ikke det? Og så siden av fingeren. Ja, det er nok så irriterende. Yep. Du får sett å irritere meg over det. Hele veien, og så tar vi og legger en kutt, og så ses vi en eller annen plass etter veien igjen. Klokka er blitt 16.24. Vi har fått lastet av oss papir og plast og restsøppel. Ja. Og Volvo har verdens dårligste svingradius. Det er 100% sikker på. Jeg er rimelig sikker på at du ikke tar feil. Nei, jeg tror det var kjørt tungt trafikk med bedre svingradius enn jeg her. Skal jeg fortelle det. Men vi kommer oss ut. Jo, jo, jo. Det er vel litt annet knoting som skal til, så går det bra. I hvert fall det vi skal gjøre nå, for at Iris var ikke det eneste vi skulle gjøre. Vi må også ha noe på butikken. Ja, en pitteliten dag. Yes. En flaske med ketchup. Yes. For det at vi trenger ketchup. Ja, for det at den vi har hjemme er nesten tom. Ja. For hvis jeg hadde vært nesten full, så hadde vi ikke trengt å få den inn i butikken. Nei. Det vet vi aldri det. Vi freser til veien igjen, og så kakker vi på. Jeg så et billys der nede. Jeg har aldri sett det, så det er trafikk her. Jeg tror det er taulys. Ja, det kan være. Klokka er blitt 17.08, og vi er kommet oss tilbake til Skutvik. Og ikke minst Prudhoe Bay, tydeligvis. Og Prudhoe Bay kan jeg si at... Jeg vet ikke hvor godt det bevises. Jeg lurer på om ikke at det kanskje har vært litt vårsmelting her, og så begynte jeg å fryse på den igjen. Hvorfor ser det sånn her ut? Jo, for det er at vi har en kilde, og vi har noen varmekabler, og så har vi en jordfeil. Tre ting som kollider, og dermed gjør at avløpet ikke helt virker som det skal. Jeg stekker inn under gårdsplassen her, så vi er nå ikke på å fikse det, men den tid, den sorg. Klokka er kommet seg til 18.14, og vi er absolutt kommet oss hjem, og vi har fått AC-styrt det meste med morgendagen og sånne ting, det vil si lagt litt planer og sånt. I bakgrunnen bak meg her, så står du. Her står jeg. Ja, ja, ja. Og lager påskeklater. Du skal begynne med det nå. Jeg vet ikke om at det er påske... Jeg ga jo en forklaring på at det er en smal firkantig høns som har gått og hatt droppings, så kom det en pellet om dette hans ut. Vi hadde det veldig artig i går, i rundt om en halv time. I hvert fall. Hvor... Der plinger du den. Hva er det du lager? Ok, så du lager pomfri og kyllingnugget da. Ja. Jeg vet ikke egentlig det. Og on that note, så burde jeg vel kanskje egentlig også vette hvor lang tid det tar. Ja, du kan jo, ja. Men jeg sier at det tar 20 minutter. Cirka ish. Gjør det da? Ja. Da stikker jeg at du skulle inn i 14 minutter, så skulle du surskog fram på håret. Nei. Så jeg fikk rett? Du fikk rett. Skal vi se. Jeg begynner å ta 5 minutter ekstra for ovnen, ikke ordentlig bare. Men det vet jeg ikke, ja. Nei, men er alt varmt og klart, ja, så tar det 20 minutter. Ish.
Klokka er blitt 18.42, maten er kommet oss på bordet, og vi er kommet oss til den 8.5.2023. En spotlight til besvær, som er forklart der. Nei. Jeg er ikke forklart, men som beskrevet. Nei, ikke beskrevet heller. Som visst det, glem det, det står noe sånn, det står, bare glem hele greien. Mm. Og den spotlighten ser vi i taket der. Ja, da har du rett i det på det. Så hadde du lurt på hva svarte sånn spotlight vi har plaget oss med, men nå når du sier det, så husker jeg hele det her. Å, hjelpes med hva vi plages med, absolutt alt. Og det jeg plages med nå, det er å finne den som er den perfekte i forhold til det, og Anne synes er perfekt. Jeg tror ikke det var noen perfekte i den. Jo, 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 jo. Den. Der. Monster fry. Og nå skal ikke, for en annen ting jeg har lært meg å sette og se på det selv, smak på det her en fars, hvis ikke så får du kjøtt ifra Anne. Nei, men du kan jo smake på det og sjekke om de er tilstrekkelig krydret, for det har skjedd at du har slått en boks med krydder på Anne. Anne konsentrerer seg om nok. Du konsentrerer seg om å holde seg i skinnet, skal jeg fortelle dere. For det var en gang jeg skulle bare ta oss og ha på. Ja, og så hadde han glemt å snurpe igjen holdet, så det sa puff. Jeg har glemt det. Jeg har kun bært den inn fra kjøkkenet og hit. Og holdet er så stort nå. Hvorfor? Det er derfor du ser på dem før du... Nei, det er derfor når man er ferdig å bruke ting, så lukker man det at og eller setter til den innstillingen der det skal være. For nå hvis jeg tar ut det, så vet jeg, ja, det er klant, ja. Det her er ganske greit. Ja, han gjør den like bare salt bedre. Ja, absolutt, det gjør det. Vi bruker å ha annen hver gang. Jeg bruker å ha salt litt ofte. Ja. Jeg tror jeg har vært 3 ganger med salten. Ja, nå har vi et veldig mye nugget av det siste. Så vi aldri mer skulle kjøpe og et... Nei, det var friår siden, for de var ikke noe gode. Ok. I hvert fall, vi er kommet til veis ende for denne dagen. Det jeg tror vi skal ta her nå er å rett og slett bare et. Satt oss ned, slapp av, svar litt rønne på det her, prøver vi ferdig, ta notater, et cetera, et cetera. Og så plukker vi opp tråden igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.